var på førermøte. Hva forteller de? Det var egentlig et veldig enkelt førermøte. Det handler egentlig om å oppføre seg, at vi har alt ansvar selv, og vi følger etter følgebåten ut, og når flagget går, så er det egentlig fri fart. Det er en sinnssykt rar sjø her ute med at det er så mye bølgene, så det er som vi aldri har kjørt det, for det har aldri hatt noen slag i båten som vi hadde i går. Så derfor valgte de nå på første, de to etappene inne, der kjører vi innerskjærs bortover. Henter første kort etter første etappen der, og nå er det full gass tilbake til andre etappen, eller til andre kortpunktet der. Og så tar de nå en vurdering på fartsetappen, så går langt ut i havet, rundt et fyr og tilbake til Smøgen. Så det blir en tøff etappe, så jeg tror vi skal få kjørt oss i dag, men vi er jo klar. Det er derfor vi er med. Mange spennende konkurrenter. Så hvis jeg ser her i fart, så er det ingen endo som går fortere, men det kommer visst en 10-15 båter til at vi blir rundt 50 båter. Og der er båt fra Göteborg som er hissig, og så, men det er bare gøy det. Vi skal jo ikke være best i alt.